Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Nabo-serien. Begynte jo vegvesenet du da? Nei, det er jo sagehabiten min. Stemmer det. Det står på glade... Åh, huskverna. Yes. Jeg tenkte... Dette er jo slik tynn arbeid... Nei, tynn arbeidsbrok, hører du? Tynn sagbukse. Cool. Venter du besøk? Nei... Kanskje det er en... verksmester? Svart bil! Har han byttet bil? Hva er det? Han resten av tann da. I alle land og rike. Hello! Nei. Skinnjakke. Skinnjakke og greier? Sikkert... Har du... Nei, sikkert bare noen som kjørte feil. Det må være det. Ja. Bare tenkte på hva det var han der som har drevet og sagt ned på felleskjøpet at vi ikke skulle få lov til å skrive noe. Ja. Kanskje han var oppe og sjekket hvor vi hadde anskaffet oss. Det er ikke noe... Det er ikke noen problemer som henger at ifra Hank Inkasso hoppet jeg. Nei, vet du, da? Jeg er 90% sikker på, nei, jeg er 99,9% sikker på at vi gjorde opp all gjøll. Ellers hadde vi jo ikke kunnet låne penger i banken. Nei. Nei, men jeg vet ikke hva det er, men samme av deg da. Det får være sånn det er. Men ja... dagen i dag tenkte jeg skal vi gå ut på litt enkle ting i starten fordi at vi venter inn noe sau, men det kommer CIA i dag. Så ja. Vi kan ta oss og komme oss ned. Hvorfor gikk vi rundt? Ja, nei, du, det er... Sånn. Et annet! Har ikke jeg sagt at du skal kjøpe deg nye sko? Ja, men jeg har ikke råd. Du skal skrive det på meg, sier jeg. Åja, ja, nei, men da skal jeg ta en tur innom felleskjøp i løpet av dagen, enten så sender jeg melding. Haha, ned dit, åh. For du kan ikke gå med, du har jo høl i såla dine i disse der, du da. Ja, jeg har det da. Fy flate, det lakket til fant på en Roger, gitt. Har vi et diverse rot som skulle blitt tatt nå, eller har vi vært ganske flinke? Vi har vel egentlig vært flinke nå. Det er vel noe rot ned ved verste jeg regner hjemme. Nok henne. Ja, det er det. Men vi har full mulighet mens vi venn. Ikke rart du ikke har hatt skosåler. Du løfter ikke beina når du springer. Nei, for vi har full mulighet til å få rydda litt. Denne slåmaskinen skulle være inne. Du kan egentlig ta for deg Fiat'en, og så kan du reise ned på verst og nappe til en tvillinghjul. Eller skal jeg skifte hjul? Nei, jeg kan skifte, jeg. Ja, bare kjøre ned på verst der vi har skuldsøskeren og sånn. Ja. Så kan jeg ta traktoren din, og så skal jeg få inn slåmaskinen og sånn. Ja! Du driver med her! Hva gjør jeg driver med da? Hatt opp siderut og bakerut, vel? Det var du som kjørte den traktoren sist, da. Ja, da måtte det når jeg parker det. Nei, det kan du ikke høre, du, din undulat. Jeg har ikke rørt den, jeg. Du har gått ned i her i søvne, du. Nei. Er det noen som har vært ned i den traktoren der i søvne, så er det nok du, for du er så glad innen traktoren der, at... Ja. Det! Passer du nå, eller så skal jeg legge fingeren din i mye traktor, dere? Skal jeg vise deg på seg her natt? Nei, nei takk du! Jeg tror vi... Tår over det. Jeg tar ikke å fylle litt diesel også, jeg. Det kan du gjøre. Han trenger det, jeg ser. Girkassa i denne traktoren her, altså. Nei, det er fin. Ikke tenk på den. Ja, det er der med å være den merkeligaste oppdeling til en girkasse jeg noen gang har sett. Det er ikke for å prate negativt om traktoren din. Du gjorde det nå, da. Det står en annen pasient her, da.
Åja! Vent litt da. Men jeg tror det skal gå. Vent, så skal du få høre. Jeg vil se. Der går. Hvor er du henne av der, ja? Jeg vil se, og så... Nei, men... Inn... svarte, da. Du koblet til lasteapparatet! Jaha! Se nå! Se nå! Traktoren min! Ødelegg traktoren min! Din fordømmede Suldrian! Du! Suldrian? Er noen som er noe som har det sull i seg her, så er det du? Nei, det er du! Fordømmede makk! Se på fronten på traktoren min nå! Det er dønn i orden. Nei, men det... Jeg får ikke tatt port! Jeg dyttet jo bare med løddet ditt, da. Jeg har da litt noe lødd foran på henne. Åh, skurter jeg skal stå! Kjenner du ikke traktoren din her? Hva som henger i fronten her? Åja, unnskyld. Hvordan? Fruskaren! Jeg driver og skal sette bort denne her vognen da, slik at jeg kan hente den med traktoren. Han ble jo kondomnert denne slags fordømte veahenger nå. Ja, det er rart. Han har rammeskakk hele hengeren. Så da kan jeg ta på det med Fiat'en og tømmervognen da, bare klappe rett på lastebilen når jeg skal kjøre det bort. Ja. Nå reiser jeg her ifra før jeg blir påkjørt. Men visste du det at vi fikk at faktisk bedre for vognen da, betalt enn det med gaffelen? Du! Ja. Oi, sånn. Han er her igjen da, den svarte pick-upen da. Hm. Nå var det med det røve skuren. Ah nei, der driver vi ikke å trekke noe slik runder for å eventuelt ta ettertakst på noe her nå, for at de eventuelt mener at de har fått feil på forsikringen. Litt usikker, for nå kjører den ned mot fiskeplassen. Og er det denne egentlig er ute etter? Nei, men den var jo ganske fint kledd, så jeg lurer på om det kan være noe at de mener at vi driver med forsikringsvindel, det altså. Jeg begynner å lure. Hva er du skal igjen nå, da? Nei, nå skal jeg bare få unngå noen pick-up-vogner. Jeg har hatt og låser her, ja, altså. Ja, altså, hvis han skal ta noe ettertakst eller verdivurdering, så får han i hvert fall spørre oss før han begynner å rote, altså, for ellers så blir jeg sin, da. Ja, du, det. Skulle ha hatt opp den andre også, holdt jeg på å si. Men, ja. Da må jeg koble til et lødd her. Ja, kan jo kjøre ut av lødd uansett bak nå, da. Ja, ja. Det vet jeg jo. Skal jeg ta... Oi, jeg holdt på å kjøre i her, det er rådyr i der, ja. Det hadde blitt rådyrt. Skal jeg ta buntehengeren og forudda og unngå den? Hvem var det som brukte den der mellommaskina sist? Åh, han sto andre veien, denne! Forlåt, og du klager på meg. Ja, jeg gjør det. Jo, for det er du som har parkert denne også. Nei! Joho! Nei! Jo, for jeg har ikke parkert noe på her, for den du hentet i sted, den var... Se, nå er den der igjen! Jeg ser den. Fordømmer. Den du hentet i sted, og kjører du opp, den parker de igjen. Dine parker det du. Nei. Jo. Nei, nå tenkte du feil. Nei. Jo. Forlåt, jeg må... Åh, at det skal støtt gå ut over meg. Han holdt på å kjøre i traktor. Du, han stopper her, han stopper her hos meg, han da. Ikke prate om. Jo, du kan si det til han at hvis det er noen vil, så kan han sende mail. Han kommer her. På adressa rogerontorsfarm@etterannet, eller? Roger og Thors Farm at... Ja.
at gamesoftor.no. Ja. Du kan sette dem og si at den andre pikkupongen da flata, så jeg nå holdt de på å, ja, miste pusten når den plutselig sto der ved siden av dem og så rart på meg. Ja, du det? Jeg tørte ikke se på den, ja. Jeg holdt på å kjøre ned i... Skal dere kjøtte vika, du da? Nei, jeg holdt på å kjøre ned i Mumidalen, ja. Mumidalen? Bor du nedi der? Jeg har rygget før, ja da. Nei. Joho. Sånn. Spring! Nei. Jo, jeg skal springe. Nei. Jeg vil ikke ha noe der etter med å drive og dra. Traktoren min! Ja, jeg har... Du parker det traktoren min ute! Ja, men jeg er ikke ferdig med den da, din slags vasanisse. Ja, men... Hvor var det nå da? Nei, nå er jeg stent og skurte. Nei, jordlasteren. Hjelps. Ja, får du start på den da, der? Ja. Slekk bortimot, i hvert fall. Ja. Gi gass. Sånn. Jeg hekter på at det ikke lød det her. Det hjørte faktisk å gi ganske god slant med gass. Du gjorde det, ja? Ja. Det er nok, jeg tror dette her er en liten sammenheng med et av dere forbaska drakerøret, ja, at det er feil motstand i motoren. Ja. Jeg skal pelle med det drakerøret, skogs. Skal bestille deg litt... Den der... hengeren som står på siden her, da. Ja, den kan stå der. Den kan stå der. Ja, nei, men da er det ingenting. Jeg hadde ikke fått fløtt uansett, for jeg har lødd. Har du hatt lødd? Det har jeg. Vet jeg aldri, vet du. Å, du driter meg noe tull nå. Nei, slapp av du nå, Johan. Jeg må flytte av noen greier her, så jeg kan få parkert den der hjullasteren litt overleit. Jeg har kjørt sunn forstilling en gang, du, da. Nei! Nei! Og var det jeg sa når du skrev denne Fiaten i sted? Traktoren min, sa jeg da! Ja, det er ikke jeg som har gjort noe med den forskningen her, skal jeg si det. Jo da! Du, nå kommer jeg og gaffler deg. Nei! Ja. Nei! Sånn ja. Hør dem, eller? Ha det! Fikk jeg jaga deg. Pass på bak deg! Åh, det var henger her! Du, holdt på å velte traktoren du da! Ja. Ja, den hengeren kan du rygge opp inne ved den der buntehengeren der. Jeg skal se hva jeg får gjort. Vent litt. Sånn. Murpuss. Husk på det. Jeg må gjøre litt her. Ja, det bråker ikke mindre inn i en her slags bygning. Ja, det var du. Hvor du skal nå, da? Nei, jeg skulle vel ha denne hengeren. Jeg får koble på den fremme. Men nå kan du la skulelys og slekk stå på nå, etter vi fikk solcellepanel. Så skjedde. Jeg hørte noe. Jeg koblet på hengeren. Åh, jeg trodde den hadde vært deres habla pick-upen kommet. Ja, det ser ut å se bortifra. Tenkte jeg skulle få inn... Det har vært bil nede hos grisen, da. Han er her! Han har vært oppe på siloen! Ta prøv å... Nå kjører han! Han kjører ned mot verste! Jeg skulle ut og si ta prøv å prate henne. Ja, det. Vent da, jeg skal bare... Ja, parkere ved buntehengeren. Du er morsom, jeg. Ja, bare å rygge oppi der. Ja, det er greit. Da tar du ansvar. Det er du som kjører. Nei! Det er du som skal ha en oppi her. Jeg skal ta skurtresker, holdt det på å si, hjullaster og skuffe, og så skal jeg få gravde type der, for det kan være fint å ha noe henger av der. Men du kan bare sette den fra deg, for jeg skal ikke kjøre noe skuffe i dag. Jeg satt den ifra meg og jeg. Sånn. Skal jeg ha bestilt nytt klippebord til noe her for mais og sånn, altså. Du ligger nesten på den! Ja, jeg ser den. Tut på det du har. Jeg skulle ut og si jeg jager den, ja, men jeg fikk ikke gjort det da, for jordbegående satt det. Nei, jeg skutter ikke.
Neste gang han kommer, da går det bort til han og sier hva er det du vil, eller hva er det du driver med for noe? Å, han kommer tilbake, han da! Jeg spør han hva han driver med, da! Ja, vent da. Jeg skal bare parkere her. Å, han rygger. Hei, hva er du vil for noe? Han bare tut og rester. Altså, dette en merkelig skrue. Kom dere stemme. Hvem driver meg nedi her nå? Kjører en sunt bru, da? Han kjører da over... Han spant de på her, Anna. Sjekk det at spår på brua. Ja, han gjorde det. Og han har nesten kjørt av brua bort på her, Anna. Hva var det den, Anna? Han kjørte inn i skøven, Anna. Ja! Nå skjønner du. Han kom av på henne. Jo, ikke kjører en bil. Spring opp av på garn, så skal jeg ta med meg den der Valteren til Akershus traktor, så ikke den blir tatt, da. Skogsmaskina! Ja, nei, den får han ikke med seg, da. Jeg springer. Jo, gud en god hvis den får med seg den, da. Så her, velkommen til Thor og Rogers. Ja, det ser ut. Roteland. Han holdt på å kjøre på meg. Den traktoren her var litt dumt at de glemte å ta inn i år, egentlig. Han har ikke gjort noe med den. Nei. Nei. Men du skjønner da at han sto med nykkel alltid, da. Han har kjørt slalom i her, han, da. Nå kommer vi oppe med traktoren. Ja, det er greit. Jeg er snart oppe opp med... fjøset. Han har ikke... Jeg håper ikke at du sier at nå er en ødelagt her. Det er for øyeblikk uvisst. For han har vært oppe til garn og han. Oppe ved huset? Ja. Ja, men der er det låst, da, heldigvis. Men det ser ut som han har kommet opp nyvegen som har vært i laget. Jeg skvatt. Jeg trodde han var her, og så var det traktoren din. Ja, hjertet mitt skipper et slag der, da. Hva som skjer nå? Jeg sklei og fikk en kvist med granbar i kjeft. Jeg trodde den kjørte på det, ja. Nei. Så. Det er ingenting som er rørt her. Det er så plagsomt dette her, for at etter alle ting vi har vært plaget med, det er ingenting som skal til før den blir redd. Mamma! Hva er den her igjen? Hvor er du henne? Jeg er nede ved der som denne her melon står. Jeg kommer. Jeg vil si at den... Hva er du vil for noe? Du! Hallo! Oi! Hallo! Hei vel? Sikkert slått å høre apparatet sine. Ja, du, det. Jeg setter Valtran opp på låven, ja, så slekter den til på hengelåsen. Ja. Men fortsett å rydde, da. Du får passe litt på, du, da. Sjekk opp at den ikke stjeler noe. Ja, jeg driver og følger etter den, da. Det kan faktisk være at han er en tjuv. Ja. Det er jo mye til det rundt omkring, leste jeg avisa. Hvordan tar han den nå? Han driver og kjører rundt fjøset. Ja, nå har jeg faktisk pallegaffel nå da, så hvis den kommer at nå, så kan hun i hvert fall stoppe den og spørre hva den driver med. Den heisen i været. Han kjenner jeg til over mot deg, tror jeg. Det gjør han. Ja, nå skal han få stoppe her. Hoi! Er du vel for noe? Nei! Han svingte han da! Er det rart da? Jeg bøgde gjerdet igjen. Det gjorde du. Flate! Nei og nei og nei. Hei, mamma! Stopp en halv! Altså, denne? Ja, det! Hvorfor driver vi nå å kjøre gesselrunder her, da?
Hvor tar det nå da? Nei, nå dro den ned på brua. Nå igjen? Nå igjen. Og så. Kjører den hele veien nå, han stopper på brua. Det er usikker. Nei. Han er rett. Åh. Han er rest. Han kjørte opp på fiskeanlegget. Du, der har jeg kjøpt inn så mye dyrt. Han står oppe på fiskeanlegget! Ja, pass på at den ikke tenkte noe, for der har jeg kjøpt inn til rakfiskprodukter. Så der må det faktisk ikke... Er du vill for nå? Hvis du får svar. Nei. Når jeg prøver å huge opp den, da gir den gass. Ja, hadde det kommet en slik en med sånn dialekt mot meg også, hadde jeg også sprunget. Hvorfor med, ja? Nå kommer den opp at vi drøver skure. Jeg hører den. Toppen? Du! Der rakk ikke du. Jeg fikk nesten fatt i døret. Men nå har jeg snart fått rydda opp igjen, mens du har passet på. Fordømmel! Ja? Vifta mi! Vifta di? Vif... Har du hatt hiv i meg nå? Ingenting. Nei, hvorfor mangler du 3 tenner på vifta mi? Jeg har i hvert fall ikke brukt tennatten til å dytte noe så helst. Din gamle kalosj. Se på vifta mi! Jeg synes den ser fin ut, det. Det gjør den ikke. Jeg bestiller ny på økonomideler. Har sekslundring du, da? Ja, tøff, ja. Men, ja, det er så saugiten. Skal vi også få tatt en telefon og hørt om det snart dukker opp? Ja, det... Å, du skulle stå der, du, da. Jeg lås det, ja. Og lås opp døra! Kanskje. Fann. Fann. Du får passe på i glasrute uten du, så skal jeg få tatt en telefon og litt. Nei, men folkens, vi skal ordne, og så se oss med snart. Sånn, folkens. Nå kom det sau. Så nå skal vi få fôret opp litt, da. Han godeste Rogern, han ville kjøre svans, han da. Jeg vil kjøre henger, for at vi fikk voldsomme mengder med sau. Det var jo 60 ganger 3. 180? Jep. Å du, dæven røsk. Så hvis du skal fôre bare med svans, så går det jo på at du legger med i da, altså. Hva? Da blir det mye svanskjøring i hvert fall. Ja. Så da skal vi komme oss ned. Kan jeg ta i pick-up-vogn da? Ja, altså, jeg har... Det står bil her! Hei! Jeg hekter på i pick-up-vogn nå, og så fyller opp den pluss svansen. Jeg tror ikke du får full pick-up-vogn nå. Nei! Åh, nei. Så du får kjøre svans, og så kjører jeg henger, så blir vi nok ferdig. Ja da. Enig. Pass det, han er nede her hos meg. Nå er jeg, gjemmer meg. Hadde den hørt meg nå, så flytte den nok ut når jeg sa at jeg gjemmer meg. Ja, men jeg... Ser ikke meg han, lol. Hvorfor et... Nederste høyloftet. Åja, vi hadde ikke hatt høy oppå her, nei. Du er så glømsk. Sa... Ja. Hei! Slapp av! Jeg skutter ryggen. Jeg må ha fart, skal jeg komme opp på bakken, tror jeg. Dø! Han er ikke så lat. Høy flaten av stakkars sekseren, han brøler om livet han da. Hjelp, skrikken. Sånn. Jeg kjører 1100 liter om gangen, ja. Jeg kjører 21 000 liter om gangen, ja. Ja, du, det er ikke morsom.
Så spørs om det blir... Du har ikke hatt hatt porten, ditt slags porthull. Han står og lusker nede i skaukanten her, da. Du har ikke hatt hatt porten, sa jeg, Roger. Nei, det... Jo! Nei. Jo. Jeg hadde natt nu. Det? Det var ja, du som var ut over det skuret sist. Sånn, ja. Her var det jo rådyr, da. Ja. Du har ikke kjørt unna meisen, du, din gærning. Nei. Jeg tenkte den kunne ligge ute i, da. Det er jo gubbin blaut og god, den, da. Jeg syns ja. Det lufta rart nedi der. Ja, jeg tenkte på deg. Du. Vi må se, da. Skal vi se nå, hvor mange liter til hengeren min da tek før det blir fullt? Flytt dem! Sånn! Jeg fikk stoppa, ja. Se nå! Såg du hva jeg gjorde, eller? Du må ta og reparere det taket, du, da. Ja, det regner jeg med. Det er fullt her. Fy for... Fy flatt! Det gikk... Ser de det nå, folkens? Nå kjører de et svens og skulle gjøre av det på gamle måten. Og så... Takk han jobben ifra meg. Da er det. Skal jeg fortelle deg hvor mange liter da jeg tok? Ja. 10.000 liter var det å fôre opp. Ja. Det hadde vært i mye... Han står her, han står her. Nei, nå skal jeg reise den her, tømme hengeren innatt. Skal jeg stoppe den, for jeg skal vite hvem og hvorfor. Og hvis ikke, så blir det jæla og hatt opp grinn. Har du braket fenten min? Nei, Fiat min nå da. Nei. Jeg har ikke det. Hva så skjedde da? Jeg skvatt når jeg så han da. Gæren du da. Ja. Hvor flatt du kjører. Ja, den skal vel brukes. Oi, det var glatt her. Jogge, skal jeg kjøre traktoren din? Ja. Ja, det er bare å kjøre det. Hukse på det, jeg har reklamasjonsrett, jeg på det. Slik du kjører traktoren min, skal jeg kjøre traktoren din nå. Ja, det er greit, jeg. Jeg tror det blir slutt på... gammel blackbox, holdt jeg på å si. Neida. Det er ikke noe blackbox. Nå skal ikke jeg slippe gassen. Se her, ja. Jeg slipper gassen i svinga, da. Sånn, ja. Nå skjønner du. Skjedde ingenting? Og der er den igjen. Ja, jeg så det. Jeg skal... Han kommer sikkert opp. Han kommer etter deg! Ja, jeg skal stoppe den opp her. Pass på en smal plass han ikke kan stikke til. Jeg ligger bak. Så plopper jeg min. Åh, han holdt på å kjøre med meg! Han kjørte i hengeren! Du kjørte på den! Ja. Ja, men så flytt den der, der, der. Hva var det som skjedde nå? Svensen er i hvert fall innom her. Åh, hengeren! Fy flate. Hvordan gikk det med hengeren da? Nei, du, hva tror du? Sånn. Sånn! Han kjører bil, i hvert fall. Du begynte å jage han noe mer. Åh! Nei, han fikser det selv. Reiste. Han reiste. Men den bilen er i hvert fall lite god å kjøre, for han penner bent i busket han har sålt ut som. Reparasjon på den hengeren. Flate, altså. Han er bak det! Han er bak det! Han er bak det! Hvordan kan han kjøre henne? Er datten her slags? Jeg tok at det, ja. Ja, det er. Du bomma! Jeg bommer, ja! Men du. Hva er det vi egentlig driver med? Hva er det vi driver med nå, Roger? Jeg prøver å få han der unna garn, da. Ja. Men lager ikke Maus uvennskap nå? Det kan jo hende at han ikke mente å kjøre i hengeren, da. Eh.
Er vi ikke relativt dumme nå? Jo, men det er bare... Altså, ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Altså, det er bare det at når slike ting har skjedd før, så ja... Jeg tror vi skal ta og roe disse brannseilene våre pitte litt rann, for... hvis han der er for eksempel en forsikringsagent, da, som jeg har sagt. Da ligger vi tynt an nå, vet du. Du er klar over det? Ja, da må vi ta fram den kjolen jeg pratet på en gang, vet du. Nei. Fordi den traktoren som står oppe i garasjen må jo betales. Jeg er klar over det, men nei. Sånn, nå har jeg fått sett hengeren i verkstedet. Så må jeg få skrudd på den i efter. Ja, jeg parkerer i natt Fiat. Jeg må kaste på noe benga-lakk på løddet ditt, ja. Løddet mitt? Ja, jeg brukte det å remme han med, da. Fy flate. Jeg låser skuret opp her. Så dumt. Skal ikke få inn at traktoren din, ja. Skal ikke få inn at traktoren din, da. Vent, jeg må låse opp, at. Sånn, der, Du, jeg låser deg inne. Ja, det kan du da. Kan du vare der? Da er jeg i hvert fall trygg. Sånn. Så her. Lys av minne! Ja, jeg driver også og ser på skade uten. Nei, men dette gikk overraskende bra. Det er bare noe tåskab og lakk på lødd. Ja, det er det. Skal ikke skrike til meg om det du, vet du, for du er så på svansen, da. Går det an å rette slike tenner, da? Bytte deg ut. Det er skrudd, ser du bak. Ja, noe med skrudd sånn, ja. Ja, nei, men da er det greit, for da kan jeg bytte mange verter fire tenner inn. Åh, ja. Jeg synes denne rekka ser ganske skakk ut hele nere garn, men... Ja, jo. Arbeid. Hva er det vi har gjort nå? Hvis ikke dette var en uvenn... Vi har ødelagt for oss selv nå. Hvis ikke dette var en uvenn, så er det nå garantert børte en uvenn. Låst. Nei vel. Ja, men det er du som hadde nykjelen, da. Åh. Johannes. Sa du? Nå får vi ta en liten titt her nå, da. Hvor er det noe som er åpent, eller er det noe som har vært øfna? Er det noe som er ødelagt? Nei, ingenting inn her. Jeg vil da se på loven, jeg da, om den har vært inne der. Neida, oh. Og takk og lov. Kanskje jeg skal sende en melding til en Frank og få sagt ifra at han kanskje skal slå seg litt over skuldra i dag? Jeg tror kanskje du skal gjøre det. Skal vi se tekstmelding. Der har vi en Frank. Hallo. Jeg og Roger har hatt litt problemer i dag med en person. Kom i skade for å kjøre på bilen hans. Ikke så bli lenger. Pass det og se over skuldra di. Send. Sånn. Skal låse, ja. Åh, mamma! Åh, han kjører på tunet! Han kommer til hullemugger, eller? Han kjører på tunet! Åh, tut, nå skjønner du. Åh, bilen har stoppet! Oi! Han krasjet! Oi! Han er sinna! Hva er det han har drukket, da? Jeg kaster den blomstertrilla bare på han, altså. Ja. Hva er det nå, da? Nei, han kjørte ned i bakken, han, da. Han står ned i det. Og nå resten. Kastet stein ut den ned. Jeg bomma. Kastet en til. Åh, den traff! Hørte du sånn klokk i den planen? Klokk, sa du! Åh, nå ja. Nå har du fått
stelt i stand. Ikke spring ifra meg! Hysj! Jeg gjør meg! Sånn. Her finner ikke han med, altså. Han kjenner ryggen i stedet, han da. Reisten? Nei, vær helt stille. Snart borte ved deg. Sprung inn i huset, ja. Fordømme det. Jeg innom hus. Bjørdulf. Jeg låst døra. Fordømme det. Og så skal jeg komme inn, da. Nei, du får spørre fint om jeg vil låse opp. Ikke låse opp enda, vennlig. Jeg tar ikke sjansen, ja, altså. Jeg gjør meg med, sånn ikke ser meg at jeg er inne. Vær så snill og låse opp. Takk. Sånn, jeg låst at det, ja. Jeg må gjøre en ting, ass. Skal vi se, jeg må inn på vaskerommet, jeg må skifte klei også. Han kan ikke... Hva gjør du nå? Du, ikke tenk på det. Hva så? Jeg må ha mørke klær. Kan ikke flyge rundt i signalgul, Eva, vet du? Da ser han meg jo. Ja, det kan hende du er pittelitt synlig. Jeg stal klær jeg hadde inn i. Du følte ikke! Ja, men altså... Ja, men du hadde ikke vasket buksa mi! Ja, men... Det var din tur til å ta klesvasken denne gangen. Ja, det var vel det. Det er ingen her nå. Nei, det er ikke det. Han er rest. Huff! Plata, altså. Nå lurer jeg på hvem du har klart å dra på i stuven. Det var jævlig dumt gjort, da. Ja, det var det. For jeg tror faktisk, for han sto... Altså, denne tror jeg vi kan skylle på oss selv, altså. Ja, for han sto på bremsitten når det smalt i den traktorhengeren. Så at han ikke hadde meint å treffe den. Og så kommer du med din etterpå, og så kommer... ja, jeg med da traktoren din til slutt, og bare penner inn fronten. Og det var vinden. Men får jeg komme oss ned og bare sjekke ut. Jeg skal bare låse. Ja, for Guds skyld. Ja, nå er jeg oppe her. Jeg har hengt opp kamera inne, så det går bra. Ja. Har kamera inne. Jeg har ikke fått hengt opp ute enda, så det skal jeg få gjort. Du, hvor er det da? Nede ved lova. 24. Da kommer du der, ja. Ja. Nei, for... det er ganger bra her, altså. Han har kjørt på piggen vår. Piggen? Som står ved skuffa. Åååå. Han har truffet den, han.
Her er det bra med alt, alt er alt, og ja. For å sjekke dyr da, jeg fikk litt sånn dårlig bibber rundt akkurat det. Ja. Hvis du sjekker søvn, så kan jeg sjekke grisen. Sjekk at de ikke har hatt opp noen griner da. Og grisen, ja. Mhm. Neida, her er alt bra her. Han har nok sikkert fornuftig huvud til å ikke røre dyra våre, da. Dei har ikke gjort han noe. Nei, nei, altså. Fy flatt at det lukter den der meisen. Æsj, lukter som når du har vært på dass. Heller du det ikke? Det har nok vært litt blåmugg i denne, tror jeg. Nei. Nei, men det er folketomt her. Så han dro han. Jo, nøff, nøff til deg, jo. Tenk om han der typen der gikk sta politian, meldte hus nå. Da blir nok han i på ferdes kjøpet bli. Det ville vel ha vært i tiste, da. Åh. Men det er liksom... Det var det jeg skulle frem til i sted, at det er litt med den rettsel vi har vært borti før. Ja, ja. Altså... Det er jo den der... flight and survive-greia som kikker inn, da. Ja, ja. Vi hoppet i huset hit, sant? Nei! Du er inne! Jeg er her! Mø! Er du inne der, du? Mø! Mø! Kom, Martha, deg der, Roger! Mø! Mø! Så! Ta jeg... Der oppe er jeg drete, så der kan du rense. Nei, men jeg tror ikke det er noe mer dødlappet i dag. Det var gaterappen på. Jeg trodde den sto rett oppe her ved siden av buska, ja. Jeg hadde ikke vært det mindre redd. Men solcellepanelet med montert opp, det gjorde susen, altså. Ja, det var effektive greier, altså. Jeg tror jeg skal investere i slik stor, jeg. Og så skal jeg begynne å selge strøm, så vi kan tjene på strømmen i stedet. Ja. Kanskje vi skal sette på et par? Ja, for ikke. Men, du skal få ta frem en dag. Du skal få ta frem spet og slegge. Og så tror jeg vi skal... Hva skal jeg gjøre med det, ja? Nei, jeg tror vi skal ta oss og gjøre det litt under og få opp noen grinner, jeg. Ja. Nei. Hm? Du har større kubota, Jakami. Ja. Fordømme det. Jeg har ikke gitt noe under jakka. Nei. Ikke t-skjorta en gang. Da skal du få vaske henne. Nei! Joho! Du tvinger meg til å vaske underbuksa di, tror du det er bare. At du aldri kan glemme ting, altså. Skal jeg fortelle deg utfallet til den vasken? Helst ikke. Nei, det er greit, du. General Brensespor. For alt. Neida. Åh. Ja, dette har vært en rar dag. Det har vært en lang, rar dag. Det har vært det. For det har ikke vært så fryktelig produktiv dag. Men det har da vært en dag. Hva har du ryddet? Og hva har du fått tatt imot sau? Ja, du skal noe da. Nei, nå vil jeg opp og gjemme meg. Ja. Oi, så her, jeg fikk melding. Skal vi se. Det er Frank. Jeg går på rommet mitt. Han lurte på om hun kunne få komme meg hit og være her i natt, han da. Skal jeg skrive ja, eller? Ja, det kan du egentlig gjøre. Skal vi se. Ja, kom. Stikk innom butikken og kjøp meg noe smågodt, skrev jeg til. Ja. Hva er det for noe? Å, jeg kan skifte klær på bad oppå, ja. Hvorfor lukta det så rart inni der? Det er ikke rart det da, vet du, når du kommer flygende og skrik med i øra. Du har ikke puttet meis under skjenga di, hatt? Du skal ikke se under skjenga mi, du. Han, Frank, hva søver han er med deg i natt, han da? Nei, han skal sove på soverommet ditt. Tom. Pass på døra mi! Jeg skal bare ha et litt stank. Fy flate. Nei, jeg har ikke plass, jeg.
Det har du. Nei. Det har du vel? Nei, fordi at den siden mot glaset inne her, hvis du kommer her og så ser. Ja. Den plassen er dedikert til bibelen min. Du, den er for tynn. For tynn? Nei, jeg synes den er ganske tjukk. Det er mye å lese innom. Ja, bibel, ja. Men det er si plass du, i senga di, så si er du at jeg er tjukk? Ja, sier jeg at du ikke har plass, så. Hva du har drevet å lese på? Nei, det... Ape? Ja. Har du lest om aper? Ja. Jeg kan fortelle deg det med en gang. Du trenger ikke lese den der og der, for jeg kan vise deg slags tredje ditt, ja, altså. Altså. Det er det, er det du har drevet? Stola på, er du? Hva jeg driver med? Stola. Nei, dette var jo den jeg kjøpte på denne bruktbutikken. Jeg sa jo da at du skal, der måtte bli renset. Ja. Men da skal vi... Du får kjøpe rensemiddel. Ja, det skal du. Ja. Men da får vi klargjøre meg da, til en... Frank kommer på overnattningsbesøk, og så får vi... Ja. Vi bestiller inn noe kinamat i dag, tenker. Ja, og så skal vi spille litt sjakk, og bruke levende lys. Ikke ha på noe statisk elektrisk lys, så folk ser at det er lyst oppe her i hvert fall. Og så får vi bare ta litt utkikk. Kamera gjør jo sitt inne, så det er jo bare å følge med ut, egentlig, da. Ja, ja. Så i morgen skal jeg få hengt opp disse kamera ute. Ja. Slik at vi kan slappe til litt og titte på kamera hvis det er slik at det begynner å romster og bråkke ut her. For jeg synes det der var litt uggent. Starten på dagen med rabalder. Mm. Åh, god neste gang er det vil være nå, tror jeg. Tja. Ja, du kan si tja, du. Ja. Nei, men folkens. Vi skrider av her. Det har vært en ganske lang episode dette her. Men ja, enkelte episoder trenger litt mer fortelling enn andre, så det blir litt variert. Ja. Så det. Nei, men da skal Roger få løte å si ha den. Ha det bra, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med kanskje da. Nei, da får vi se oss. Morna! Nå skremte du folka også. Det var vel litt gitt.